Ja, treningskamp. Den første av to kamper mellom Oppsal og Ravens før oppstart av serien igjen. Hva er status hos dere, Henrik? Nei, vi fint å spille en kamp igjen. Vi lar de som har spilt mest de siste par månedene hvile litt i dag. Og så på Eira kommet litt i gang, og det er flere som får spilt, og det svinger bra i prestasjonene. Det er fint toppnivå, så er det litt for lavt bunnivå. Det er vel ofte sånn der i treningskampen, men fin matching for oss, absolutt. Og med dere, Bente, kan vel si kanskje noe av det samme? Ja, nei, det er jo litt som Henrik sier, at det er veldig fint å komme inn i kampmodus igjen etter å lenge til å trent og se at det er et par av de som er tunge, og de som ikke er klare på kamp, de hviler vi. Så det er jo litt sånn første starten på å begynne å bli kampklare, tenker jeg. Så det er fint, men det var bra matching og litt svingete, men det er også forventet. Tilte ni utespillere hos Ravens. Hvordan ser situasjonen ut? Nei, altså nå er det litt, vi har en med gips som kanskje ikke Henrik ville vært så glad hvis vi satt på banen, så det er litt noen som er rett rundt hjørnet, men så er det også noen som vil hvile fordi det er fornuftig. Og da blir det masse på de som er med, og det er fint for dem. Hva får dere ut av en sånn kamp som dette, Henrik? Nei, man får det å trene litt på ulike bevegelser og ikke stå mot egne, men stå mot annet lag. Det er jo alltid litt mer virkelighetsnært, så det er viktig. Så er det gøy å ha på seg drakter, og nå trener vi mye styrke og mye løp og tunge uker. Det er bare gøy med litt avveksling og spille kamp. Det er vel det de synes er morsomst, så det er viktig. Mm. Var det noen par treningsuker til før det er en kort julepause, og så er det intenst før oppstart? Hvordan ser du på situasjonen? Vi har trent bra fysisk frem til nå. Vi kommer til å fortsette å trene bra fysisk, trappe litt ned så vi får litt mer overskudd og øke litt på håndballøkter nå innover mot jul. Så tenker jeg vi skal være godt rustet når januar klinker til. Takk for praten. Takk. Ingen måte.